Hei, hei. Da tenkte jeg vi kunne lage noe annet med disse knappene og den lysdioden vi har. For eksempel da en terning. Så at du trykker på en knapp, så skal du få da et tall mellom 1 og 6. Som jeg tenkte vi kunne ta på lysdioden, sånn at den blinker alt fra 1 til 6 ganger, da. Fin måte å gjøre dette på er at man da tar utgangspunkt i en kode som man har, som kanskje har de samme knappene og sånt noe, sånn som reaksjonstesteren vår, og så bare fjerner man alt man ikke har bruk for. Sånn. Og så bare skriver jeg 'save as'. Kan jeg kalle den for terning. Save. Så slipper man å skrive alt på nytt. Sånn. Så hvis jeg trykker på grønn knapp, så ønsker jeg da å få lagd et tilfeldig tall. Og hvilken funksjon skal vi bruke da? Jo, vi må bruke random. Random. Vi kan endre da den der variabelen trenger vi ikke lenger. Og vi kan endre den til f.eks. tall. Så det er en variabel som skal bli det tallet vårt, da. Da skriver vi at tall skal være lik random 0,6. Så skriver vi ut det, da. Serial print line tall. Og så må vi ha delay. Altså spyr det så ut så mye tall. 200, for eksempel. Sånn. Og da mangler jeg en sånn der. Den tilhører jo if-en. Så jeg mangler en til som tilhører void loop. Bruker kontroll T for å rydde opp. Kontroll U for å laste opp. Clearer jeg output der, så trykker jeg på den grønne knappen. Da fikk vi to. Trykker jeg igjen, så får vi tre. Null. Ja, null fins jo ikke på terning. Så det må vi få gjort noe med. Og hva med seks? Jeg får jo aldri seks heller. Så det betyr at den random-funksjonen er sånn at du må faktisk ha sju der, da. Og så må vi begynne på 1. Kontroll U. Der fikk jeg sekser i hvert fall. Sekser og femmer og ener og toer og treer og alle tall imellom. Så det ser bra ut. Hvordan skal jeg få den lysdioden til å blinke de antall gangene som tall faktisk er, da? For la oss si at vi skal ha dette som en slags dings i et spill, et sånt brettspill som ligger på et bord eller noe sånt noe. Så har man jo ikke muligheten til å se tallet her på skjermen, sånn som vi har her på PC-en. Så må vi bruke lysdioden til å vise hvilke tall vi har fått. Da må vi få den til å blinke, og for å få den til å blinke så må vi ha en for loop. Vi har jo kikka på det før også i en annen video. Vi gjør det bare på nytt. For int x er lik null. Det betyr at vi starter på null. Avslutter med semikolon. Og så lenge x er mindre enn tall, semikolon, så skal x øke. Parentes slutt. Da får loopen på en måte lagd. Så starter vi med alt F7, trykker enter. Så det som skal skje inni for-loopen, må vi gjøre da her inne. Og da ønsker vi å skru på LED-en. Og det er da digital write rodledd. Det ble ridledd. Og den skal vi skrive 'hi'.
Sånn. Og så må vi ha en delay, så da den får lov til å være på en liten stund. Før vi skal skru den av igjen. 200 er vel passe lenge for å se at den er på. Så kopierer de linjene der. Jeg bruker home for å home og end for å bytte. Prøv det der også. Bruk home og end på tastaturet. Så jeg går helt på starten her, så holder jeg inn i shift. Pil ned. Ctrl C. Ctrl V, V. Da kan jeg jo ha så mange jeg vil da, ikke sant? Nedover her. Ctrl Z for å fjerne ting. For å undo da. Så bruk Ctrl C, Ctrl V, home og end når dere navigerer rundt i koden. For å klippe ut og lime inn på en effektiv måte. Low. Der. Nå vil de fire linjene som står inne i forloopen her, nå vil de kjøres så mange ganger det tar før x har blitt like stort som tall. Vi laster opp og ser hvordan det virker. Det er mulig at vi må gjøre noen justeringer, men vi kan se hvordan det virker først. Clear output. Jeg trykker en gang her. Han blinka to ganger, og det stemmer det. Vi fikk tallet 2. 4, 5, 6, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 5, ja. 1, ja. Da slapp vi å justere da. Da ble det riktig første gangen. Noen ganger så kan det være sånn at søren, det ble jo en for lite, ikke sant? Og da kan man skrive mindre enn eller er lik tall. Nå vil jo det bli feil nå da, men vi kan prøve det ut. Hvis x er mindre eller lik tall, så skal han kjøre den blinkeloopen vår. Nå vil han alltid blinke en gang for mye nå da. Han blinket 7 ganger, ikke sant? Han blinket 5 ganger når vi fikk 4, så han blinket alltid en gang for mye. Så vi skal ikke ha større enn eller lik, vi skal bare ha, nei, mindre enn eller lik, vi skal bare ha mindre enn. Fordi den forloopen den virker ved at hvis det her er start condition, vi starter med x er lik 0, og så lenge x er mindre enn tall, så skal x økes med 1. Og så gjør han dette her, han skrur på leden, tar pause, skrur av leden, tar pause, og så går han opp hit igjen, og da har x blitt 1. Men hvis x er mindre enn tall, så øker den x'en til 2, og så kjører den en runde til. Og sånn fortsetter den da, helt til x ikke er mindre enn tall lenger. Da hopper den ut av forløpet og går ned hit. Så der har vi det, der har vi en terning, som man kan bruke så mange ganger man vil. Trykk på en knapp, så hva fikk du? Jo, jeg fikk 4. Det var kanskje ikke den beste måten å lage en terning på dette her. Kanskje man burde brukt 4 ledd, eller kanskje 6 ledd, mener jeg, og satt opp leddene i en sånn terningform da. Slik at man kan tenne de antall leddene man, som tilsvarer det tallet man har fått. Det kan jo kanskje være en oppgave dere kunne hatt selv. Rett og slett koble opp 6 ledder i en sånn terningmønster, og få de 6 leddene til å lyse som en terning. Og finne ut av hvordan dere må skrive kode for å få dette til. Da blir ikke det noen for loop selvfølgelig, da må dere gjøre noe annet. Får dere tallet 1, så skal den ledden som er i midten lyse, og sånne ting. Greit, da sier vi at det var den videoen.